være? Være. Hvordan er det å ikke være ifra været? Det er helt supert. Å være på været er nemlig helt fantastisk. Nå står jeg midt i en syrinbusk her på været. Og jeg står med en god gjeng, og jeg lurer på hvem er den mest sere her på været? Kan ei skjære bygge reir på været? Da konkluderer vi med at det er godt å være på været.